alle sammen, dette her er Serlina, og nå skal dere få lov til å se en video fra når meg og kusinen min Hanna og en som heter Ingunn danset en dans som Ingunn har koreografert. Det var åpningsnummer på en av storkonsertene som jeg og familien min arrangerer hvert år rundt om i Norge. Så ja, det var veldig, veldig gøy. Så nå skal dere få se åpningsnummer i Grieghallen 2018.